Ja, god morgen og velkommen til denne videoen. Mitt navn er Lars Haukeland, og jeg sitter her i studierommet mitt med alle mine bøkker og trives her nede. Men det jeg gjør da, jeg spiller inn video nummer 11 i en serie som jeg har kalt Jesu andre bergpreken. Og Jesu andre bergpreken er jo da Matteus kapittel 24 og Matteus kapittel 25. Og alt det som står der er veldig fascinerende skriftsteder, kan du si. Hvor du leser mye interessant. Og jeg har jo spilt inn 9 videoer om kapittel 24 av Matteus. Og nå har jeg altså begynt med kapittel 25. Video nummer 10 i denne serien var jo da vers 1-13, hvor vi så på de lignelsen om de 10 jomfruene. Her i dag så skal vi se på lignelsen om talentene, som vi finner da i Matteus kapittel 25, vers 14 til og med 30. Men dette her blir del 1, fordi at det blir litt for mye å ta alt samtidig. Vi må nesten ta oss og se litt an og dele det inn, sånn at vi får med litt av den informasjonen som jeg håper at du skal få med deg fra denne studien her. Så emnet her i lignelsen om talentene er jo egentlig tapte muligheter. Det er viktig at vi, om vi er kristne eller andre også, at vi tar vare på de mulighetene som vi får. Dette er et tema som vi finner gjennomgående i Bibelen, finner det mange steder. Og jeg vil bare lese noen få skriftsteder her som innledning. Vi begynner med... Skal vi se, forkynneren, før så heter predikeren, nå heter det forkynneren, men forkynneren kapittel 11, så står det, kast ditt brød ut på vannet, vers nummer 1 altså. Kast ditt brød på vannet, mange dager etter skal du finne det igjen. Vers 2 sier, del ut til 7, ja til 8, for du vet ikke hva ond som kan komme over jorden. Dette her, altså, det er tema her, altså, du må gjøre det som du trenger å gjøre mens du har muligheten. Det er ikke alltid du kan kaste ditt brød på vannet. Det må du gjøre når du har brød. Og så vil det komme tilbake i en tid når du trenger det. Så det handler også altså om dette med å ta vare på mulighetene. Salomos ordspråk. Salomo, han var full av visdomsord. Og i kapittel 10, vers 5, så sier han, den som samler om sommeren er klok. Den som sover i høsttiden får skam. Igjen, samme, vi må ta vare på mulighetene. Vi må jobbe når vi kan få tid. Hvis vi ikke jobber når det er tid for å høste inn, så mister du hele høsten. Mister du altså. Det råtner og blir gammelt hvis du ikke tar det inn i tide. Så du kan ikke sove når det er innhøstningstid. Du må jobbe om sommeren, om høsten og om vinteren. Da trenger du dette som du har jobbet med tidligere. Jesaja kapittel 55 og vers 6 sier, og det er på feil side her, søk Herren mens han er å finne. Kall på ham den stund han er nær. Så dette høres jo fælt ut for oss. Vi bor jo i nådens tid. Vi eksisterer i noe som vi kaller for menighetens tid. Menighetens tidshusholdning eller nådens tid. Og det høres rart ut for oss, men det vil komme en dag når en ikke vil finne Herren lenger. Så dette er viktig å søke Herren når vi kan. Og plutselig er livet vårt over. Da kan vi ikke søke han lenger. Vi må søke han mens vi er i livet. Så veldig alvorlig vers der. Jeremia kapittel 8 og vers 7 sier, da skal jeg la dere bo på dette stedet. Nei, det var kapittel 7. Kapittel 8 og vers 7. Selv storken under himmelen kjenner sine bestemte tider. Turtelduen, svalen og tranen passer tiden
når de skal komme, men mitt folk kjenner ikke Herrens lov. Så faktisk, dyrene er faktisk lurere enn oss på mange måter. Så det er viktig at vi tar vare på de mulighetene som vi får. Et veldig godt. Skal gå nå til Nye Testamentet. Og det er et kjempegodt vers i 2. Korinterbrev kapittel 6 og vers 2. Og dette er noe som vi ofte bruker når vi vitner til andre og sånn, og snakker om og forsøker å få andre også ut til å vitne om Jesus. Vi sier det at i dag er frelsens dag, sier vi. Det er ikke akkurat ordrett, det er bare ett ord som er forskjellig, men la meg lese 2. Korinterbrev 6,2. For han sier, i den rette tid bønnhørte jeg deg, og på frelsens dag hjalp jeg deg. Se, nå er den velbehagelige tid. Se, nå er frelsens dag. Vi sier alltid, i dag er frelsens dag, sier vi ofte. Men, nå er frelsens dag. Det er ingen vits i å vente. Vi må liksom kjenne besøkelsestiden vår, vi må kjenne på de mulighetene som vi får av Gud. Hvis jeg går til Johannes kapittel 12, skal vi se, Johannes kapittel 12 og vers 35 og 36 sier, da sa Jesus til dem, ennå en liten stund er lyset hos dere. Vandre mens dere har lyset, så ikke mørket skal overvinne dere. Den som vandrer i mørket vet ikke hvor han går. Tro på lyset mens dere har lyset, så dere kan bli lysets barn. Dette sa Jesus, og så dro han bort og ble skjult for dem. Så her, viktige ord fra Jesus. Vi har lyset nå. Og som vi så når vi kikket på det som sto i Matteus kapittel 24, det skal bli mørkere og mørkere når trengselstiden kommer. Og det er viktig for oss at vi tar vare på lyset mens vi har det. Vi må vandre mens vi har lyset. Vi må jo ha lys når vi går, sånn at vi kan se hvor vi går. Så det er ikke bare tapte muligheter vi snakker om, men tapte åndelige muligheter. Det er det vi snakker om. Så lignelsen om talentene leser vi altså i Matteus kapittel 25, vers 14 til og med 20. Og kan jo si at dette er tragedien om tapte muligheter. Når disiplene snakket med Jesus i kapittel 24 av Matteus, i vers 23, så var et av spørsmålene de hadde, det var, når kommer du? Og Jesus svarte de ikke bare en eller to ganger, ikke tre, fire, men fem ganger, så sa han, ingen vet tiden. Når hvis Jesus sier det fem ganger at ingen vet tiden, bare på to kapitler her, så langt som vi har kommet i denne studien, så mener han det at det er ingen som vet når. Men han ga oss tegn, han ga oss, fortalte om fødselsveene, han snakket om tegn på himmelen, han snakket om den store trengselen. Han ga flere detaljer om hans andre komme, kan du si. Men han sa ikke hva for et år han skulle komme, han sa ikke engang hva for et århundre han skulle komme. Men det som er det viktige for oss er at alle må leve i forventning på at han skal komme, til at han skal komme. Og alle må være årvåkne og klare til han kommer. Så liksom det er liksom en stor overskrift her når vi ser på kapittel 25. Vi må alle være klare. Det kunne vi nesten hatt som en overskrift på kapittel 25 av Matteus her. Men i Matteus kapittel 25 så finner vi altså to lignelser. Den første er altså om de 10 jomfruene fra vers 1 til 13. Og så har vi talentene fra vers 14 til 30.
Og begge disse lignelsene sier at vi må være klare. Og vers 13 binder de sammen, kan du si. Hvis du går til Matteus kapittel 25, vers 13 sier, «Våk derfor, for dere kjenner hverken dagen eller timen for menneskesønns komme.» Det liksom binder disse to lignelsene sammen, står mellom disse to lignelsene, og det passer til jo begge lignelsene, egentlig. Våk derfor, står det da i begynnelsen av kapittel 13. På grunn av at ingen vet når presis Jesus kommer tilbake igjen, så må alle være klare. Jomfruene er jo da en lignelse på dette å være årvåken og være klar. Og vi har jo gått igjennom den i video nummer 10. Men så kommer vi ned til vers nummer 14. Der står det, himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til et land langt borte, og kalte tjenerne sine til seg og overlot hele eiendommen sin til dem. Så han begynner her, Jesus begynner her med å egentlig å si for eller og. Det er et lite gresk ord som heter det. Og det er liksom en sånn bro mellom versene, mellom vers nummer 13 og vers nummer 14. Det er liksom første ordet i verset. Og med jomfruene så var det da fokus på å vente. Med talentene så er det fokus på å arbeide. Og mens vi venter, så må vi tjene. Og det må være balanse mellom disse to. Den som venter på Herren skal få ny kraft, har vi ofte hørt fra Jesaja. Men mange bruker dette her til en unnskyldning og sier det at, ja, de spør, ja, hva gjør du på? Nei, jeg bare venter på Herren. Jeg bare venter på Gud. Hvis vi skal være helt ærlige, så er det egentlig Gud som ofte venter på oss. Og hvis vi tror at vi bare skal sette oss ned i lenestolen og vente, så er det helt feil. Vi skal både være aktive og jobbe, og vente. Vi skal gjøre begge deler, og det skal liksom være en fin balanse mellom disse to. Og vi må ikke komme ut av balanse. Denne lignelsen viser hvem som har riktig balanse. Både de som venter, og de som tjener. Så du har egentlig en lignelse til hver av de. Men frelsende nåde, det er jo da, fører jo til et resultat, et produkt av den den nåden. Jakob var opptatt med at vi skulle ha frukter i livene våre, og Jesus har jo også gjort det. Kan vi lese Johannes kapittel 15, det er en god studie på den på en av bloggene mine. Men han sier det at hvis vi ikke har frukter i livene våre, hvis vi ikke har gjerninger, så er troen vår død, det er Jakob kapittel 2. Og gjerninger eller arbeid er viktig. Det er ikke det som frelser oss, men det er det som viser at vi er frelst. Dette er et emne som vi stadig kommer bort i når vi går gjennom Bibelen. Men jeg har snakket mye om det før. Jeg skal ikke gå så mye inn på det nå. Men bare nevne sånn i sånn liten parentes her at denne lignelsen vi leser i Matteus kapittel 25 er ikke den samme som vi leser i Lukas kapittel 19, vers 11-22. Det er en annen lignelse, og selv om man har flere felles ting,
så er han òg forskjellig. Så ikke ta så likestill de helt der. Men det jeg skal gjøre i disse to videoene er at jeg skal se på fire ting. Jeg skal se på ansvaret, jeg skal se på reaksjonen, jeg skal se på regnskapet, og så skal jeg se på belønningen på slutten. Unnskyld meg. Så i dag skal vi se på, først på ansvaret. Da kommer vi tilbake til teksten. Vers nummer 14. Himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til et land langt borte og kalte sine tjenere til seg og overlot hele eiendommen sin til deg. Det er veldig interessant. Jeg ser det at det også i den norske Bibelen, som i den engelske, står himmelens rike er å ligne med en mann. Og så videre. Faktisk så står ikke dette i grunnteksten. Det står faktisk bare et ord som binder sammen. Hvis du har lest King James-oversettelsen av Bibelen, så vet du det at King James ble oversatt av 500 lærde. Den er kanskje den mest ærlige Bibelen vi har, fordi at når de la til ord for å forklare noe, og for at det skulle bli bedre flyt i teksten, så skrev de det i kursiv, så at du kunne se hva som egentlig skriften sa, og hva som de hadde lagt til. Og der hadde de lagt til himmelens rike. Egentlig så står det bare, så det står for himmelens rike er som, men egentlig står det bare for. Det bare fortsetter fra den første lignelsen og over. For, og når det står for, så er det på grunn av det som står tidligere. Noen oversettelser har jo også var. Men jeg kan ikke se hvordan det stemmer inn her. Men i vers nummer 1 da, himmelens rike er. Altså det ordet er det jo da. Som er verbet der. Men grunnen til at den både i den norske og den engelske bibelen har satt inn himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til landet borte og sånn. Grunnen til at de har satt inn himmelens rike er at det er så åpenbart at det er fremdeles dette en snakker om. Så dette er temaet som fortsetter. Det handler om himmelens rike. Og så kan du stille deg spørsmålet, hva er himmelens rike? Vel, når du leser i Bibelen, så er det to uttrykk som går igjen, og det er himmelens rike og Guds rike. De ble forkynt i Israel at de måtte omvende seg, for himmelens rike var nær, eller Guds rike var nær. Disse uttrykkene ble brukt litt om hverandre. Jeg vet at det er mange som har gjort store studier på disse to, og mener at det er noe forskjell, men når du ser hvordan det er brukt, så blir det brukt begge veier, kan du si. Så hva er da himmelens rike, eller Guds rike? Det er jo da, for å si det på si en teologisk setning her til dere, Guds sfære hvor han dominerer. Sånn er det himmelens rike, eller Guds rike, beskrevet. Det er et sted hvor Gud dominerer, en sfære. Og den sfæren kan være rundt oss, han kan være større. Og jeg har jo tre forskjellige sånne betydninger av Guds rike da. For det første så har vi
Guds usynlige rike som er inni oss. Det er når Guds sfære er inni oss, når Jesus flytter inn i hjertet vårt, som vi sier når vi er unge og er på søndagsskole. Når vi tar imot Jesus, når vi innser at vi er syndere og tar imot Guds frelse, så blir Guds rike inni oss. Jeg skal ta og lese litt av denne, Lukas kapittel 17 og vers 21 sier Jesus som snakker. Heller ikke skal de si, se her eller se der, for sannelig, Guds rike er inne i dere. Altså, det er inni oss. Det er ikke noe sånn som en kan se, det er ikke noe sånn fysisk, men det er noe usynlig som er inni oss. Også i Matteus, vi ser om jeg klarer å finne kapittel 18 her. Matteus kapittel 18 og vers 3, der er Jesus som snakker. Sannelig sier jeg dere, hvis dere ikke omvender dere og blir som små barn, skal dere slett ikke komme inn i himmelens rike. Ja, det var et annet himmelens rike. Ok, jeg hoppet litt for langt der, men først altså så er det usynlig, og så ser vi da at Guds rike også er snakk om, eller himmelens rike, og snakk om noe som vi entrer inn i når vi blir frelste. Det kan jo være snakk om det usynlige inni oss, men det kan også være det som er nummer to, at det er Guds synlige rike. For akkurat som vi har et usynlig rike, så har vi også himmelens rike, et synlig rike som omfatter da menigheten eller kirken, sånn som om du nå er en stor, tenker på kirken rent generelt, eller om du tenker på lokale menigheter. Og disse menighetene da består av alle de troende, det vil si de som identifiserer seg med Kristus, men som faktisk da kan være troende eller ikke troende. Men det er rett og slett de folkene som er inne i menigheten. Så hvis noen sier, hva er det som er problemet med kirken i dag, så snakker de ikke bare om troende, men de snakker om kirken som en helhet, kan du si, eller med alle de folkene som er i kirken, om de nå har tatt imot Jesus eller ikke. Matteus kapittel 13, så finner vi en veldig interessant lignelse i vers 24 av Matteus 13. Så forteller Jesus lignelsen om hveten og ugresset. Han sier, himmelens rike er likt en mann som hadde gått sådde godt såkorn i åkeren sin. Mens alle sov, kom fiendene hans og sådde ugress blant hveten og gikk så bort. Da kornet hadde vokst og ga avling, kom også ugresset til syne. Eierens tjenere kom og sa til ham, Herre, var det ikke godt såkorn du sådde i åkeren? Hvor kommer da ugresset fra? Han svarte dem, en fiende har gjort dette. Tjenerne sa til ham, vil du da at vi skal gå og samle sammen? Han svarte, nei. Dere kunne også komme til å dra opp hveten når dere samler ugresset. La begge vokse sammen inntil høsten. Når tiden for å høste kommer, vil jeg si til høstarbeiderne, sank først sammen ugresset og bind det i bunter og brenn det. Men hveten skal dere samle inn i låven min. Veldig klar lignelse her som han forteller om. Men legg merke til i vers 24, han sier, himlenes rike er likt en mann som sådde såkorn i åkeren sin. Dette sier Jesus, dette er himmelens rike. Og hvis du ønsker å lese Jesu tolkning av det, så kan du jo lese vers 36-42. Men jeg skal ikke lese alle de skriftstedene, jeg har jo litt om å komme igjennom. Men himmelens rike,
er da både hveten og ugresset. Den fysiske kirken består både av troende og ikke-troende. Og dette er viktig å få med seg. Kongeriket består både av god jord og dårlig jord, for å si det på en annen måte. Og den tredje definisjonen da av hva så himmelens rike er jo Guds fremtidige rike, sant? Når, det er jo snakk om når Gud skal herske. Vi kan jo lese noen forskriftsdeler på det, og 1. Korinterbrev kapittel 15 og vers 24 sier, men om, ja, det var feil kapittel. Jeg er feil på å lese vers fra feil kapittel her. Så kommer enden når han overlater riket til Gud Fader, og han gjør slutt på all makt og all myndighet og alt velde. Så det kommer altså en stund når Jesus gir alt over til Faderen. Og dette er jo da det vi kaller himmelens rike. Vi får jo også beskrevet dette her riket i Åpenbaringen kapittel 21. Vers 3 sier i kapittel 21, vers 3 sier, jeg hørte en høy røst fra himmelen som sa, se, Guds bolig er hos menneskene. Han skal bo hos dem, og de skal være hans folk. Gud selv skal være hos dem og være deres Gud. Mange snakker om himmelens rike som tusenårsrike på jorden. Og det er jo sant, det skal komme et rike, et tusenårsrike. Men dette her snakker vel om enda mer. For det kommer jo det nye Jerusalem, og det var en ny himmel og en ny jord. Så det er snakk om mye mer enn bare dette her tusenårsriket. Men den definisjonen som vi da må gripe fatt i her, med denne lignelsen, er jo Guds synlige rike, som består av både troende og ikke-troende. Men alle liksom identifiserer seg som kristne. Ja. Så vi har Guds synlige rike. Vi tenker på det, Guds synlige rike. Og når det gjaldt jomfruene i lignelsen om jomfruene i vers 1-13, så vi det at det var fem ekte kristne og fem falske kristne. Og dette refererer til kirken eller menigheten. Gud adresserer både de troende og de ikke-troende, og Gud han adresserer både gode og dårlige tjenere. Hvis vi går tilbake til kapittel 25 og vers 14. Himmelens rike er å ligne med en mann som reiste til et land langt borte og kalte tjenerne sine til seg og overlot hele eiendommen sin til dem. Nå har jeg lest det, tror det tredje gangen jeg leser det nå. Men det er greit, da får du det gjerne inn. Når en mann han reiser til et land langt borte, han tok ikke fly, det var hverken SAS, Norwegian, Bråtens eller hva den heter alle sammen. Han kunne ikke ta fly. Det tok lang tid å dra noen steder på Jesu tid. Og dette var ganske vanlig på den tiden at noen som de eide liksom en eiendom, de ville reise vekk, om det var på forretningsreise, eller om de var på ferie, eller om de hadde noe viktig som de måtte gjøre, så dro de vekk, og da satte de folk for å passe på eiendommen og gården og det som de hadde. Så han her er typen, han kaller på tjenerne sine, og så deler han opp formuen sin. Og riket er fylt opp med
forskjellige typer tjenere. Akkurat som Guds menighet består av forskjellige typer mennesker. Dette her er jo da sennepsfrøet som har vokst seg så stort at fuglene kan bo i det. Det er et nett full av fisk og søppel, hvor de må skille både fisk og søppel. Det er hvete og ugress, som vi har lest om i Matteus 13. Det er vise og uforstandige jomfruer. Det er to hus, et med et solid fundament og et med et dårlig fundament, eller uten fundament faktisk. Det er to veier, det er to porter. Og det som er poenget her, som jeg sier, er at det var både troende og ikke troende i riket. Og dette er noe som vil være i menigheten helt opp til den store trengselen. Når vi kommer til Matteus kapittel 7, så står det noe veldig interessant og skremmende i vers 21-23. Der står det: «Ikke alle som sier meg, Herre, Herre, skal komme inn i himmelens rike, men den som gjør min himmelske fars vilje. Mange skal si til meg på den dag, Herre, Herre, har vi ikke profetert i ditt navn og drevet ut demoner og gjort mange kraftige gjerninger i ditt navn? Men da skal jeg si rett ut, jeg har aldri kjent dere, gå bort fra meg, dere som driver med lovløshet.» Hæ? Alvorlige ord. Dette er folk som er i menigheten, som er aktive i menigheten, som sier de at de har profetert, og de har drevet opp utemoner, de har sikkert helbredet mange. Alle disse tingene har de gjort, men likevel så sier Jesus det at de skal gå bort fra han, for han har aldri kjent dem. Så da er det liksom vanskelig å si, når du ser på menigheten, når du ser det mange som virker i menigheten, hvordan kan dette stemme? Men det er jo ikke vi som kan dømme, det er bare Gud som kan dømme. Hvis Gud sier at noen ikke er god nok for himmelen, så er de ikke god nok for himmelen. Ingen av oss er god nok for himmelen. Sånn. Vi må jo ikle oss Kristus, sant? Hans blod må vaske oss rein. Men det er åpenbart mange som ikke har gjort det. For gjerninger alene kan ikke frelse oss. Da skal vi endelig gå videre til vers nummer 15. «Til en ga han 5 talenter, til en annen 2, og til den siste 1. Til hver etter hans egen evne.» Og straks sto han på reise. Disse tjenerne da, de er en del av riket. Står det faktisk tjenere her? Det sto ingenting der. Det står tjenerne i vers 14 i denne oversettelsen. Noen står det vel slaver, men jeg er litt sånn, tror ikke det er liksom ikke helt riktig oversettelse. Men dette her er folk som bekjenner seg som kristne. Okay? Gud, eller Jesus, han kjente tjenerne. Han kjente de, og du kan si, hvordan er det mulig at noen kan kjenne Jesus og likevel ikke bli frelst? Vel, et eksempel på det er Judas, som ble kalt fortapelsens sønn. Han kunne ikke bli frelst. Han begikk selvmord, og han ble brukt av Gud, kan du si, men på en dårlig måte. Han var et redskap for djevelen. Og det kan jo være at det er mange som følger etter Jesus uten at de gir han hjertet sitt. Kanskje de trives i en gruppe med troende. De finner folk som bryr seg om andre. Det gir de en tilhørighet. Det er mange gode grunner til å være medlem i en menighet. Men
det er jo noe da, dette her med kjærlighet, sant? Du har jo, jeg hørte en som sa det, at det var 4 greske ord for kjærlighet. Vel, jeg har bare kommet over 3, så jeg kan ikke huske om han sa hva det 4. ordet var, men vi har jo eros, så da er en erotisk kjærlighet som hører hjemme i ekteskapet. Så har du phileo, som da er vår vanlige menneskelige kjærlighet. Og det er jo da når vi blir glad i noe eller noen, fordi at det gjør at vi føler oss bra. Vi føler lykke, kanskje til og med rus når vi er sammen med noen, eller det er noen som sier de elsker pizza, kanskje de elsker pizza fordi at det tilfredsstiller de. Men phileo er egentlig en litt subjektiv kjærlighet, en litt egoistisk kjærlighet. Guds kjærlighet er agape, som er en selvoffrende kjærlighet. Og det er mange mennesker som ikke kommer til det stedet hvor de har denne kjærligheten som Gud har for oss. Gud gir oss av sin kjærlighet, så skal vi ta den kjærligheten og gi den videre. Det er ikke alle som har liksom den riktige kjærligheten. De tilfredsstiller seg selv egentlig. Det er det vi egentlig, de fleste av oss, gjør. Hvis vi elsker noen, så er det fordi at vi trives i lag med dem. Vi føler oss gode, lykkelige og så videre når vi er sammen med andre. Så det er litt sånn egoistisk. Og alle kirker og menigheter har sånne mennesker, og til og med mange som er medlemmer i menigheter er dette. Men la oss nå se på disse tjenerne. Disse tjenerne er det som på gresk kaller for doulos. Doulos. Det betyr en tjener eller en ansatt. Det er ikke, hvis du har en oversettelse som sier slave, så er det ikke helt riktig oversette seg. Hvis du har sett den serien er laget om den bortkomne sønnen, så når sønnen kom tilbake til faren, så sa han det at så skulle han si at han hadde syndet mot himmelen og mot faren, og han var ikke verdig til å bli kalt hans sønn, og han ville bare spørre om han kunne være en mistheos. Mistheos på gresk er det absolutt laveste. Det er liksom, de som var slaver i et hus var faktisk høyere oppe enn mistheos. Mistheos er de som blir leid inn for en dag, og det er liksom, det var liksom det laveste de kunne komme på rangstigen, og det var det denne sønnen spurte om. Så når det her står i Matteus kapittel 25, at det er doulos, så er ikke dette den laveste slaven i huset, liksom. Det er ikke de som fikk denne oppgaven med å ta vare på eiendommen, gården, eller det som han hadde, denne mannen som dro vekk. Det kan ha vært håndverkere, det kan ha vært tømrere, det kan ha vært kunstnere, mye forskjellige. Hadde det vært i dag i moderne, så kunne det vært elektrikere, rørleggere, sånne ting. Fagfolk kunne det vært. Dette er da noen som er ansatt av han som eide gården eller stedet der. Og så kommer de da, og så deler han ut disse talentene. En for 5, en for 2, en for 1. Og dette er da etter evne deres. At han ser på en og så sier han, ja, han er veldig flink, utrolig dyktig. Gir han 5 fordi at han kan gjøre store ting med de 5 talentene. Og så sier han på han ved siden av og sier, ja, han har litt mer sånn problemer og sånn, ikke fullt like god. Men han kan få 2. Og så var det 1, og liksom, det sier jo ikke så mye da, hvis mesteren tror at han bare kan forvalte
en talent. Men det, han ga ut da etter det som han mente at de kunne håndtere. Og det er jo alltid en mulighet for at de som, han som egentlig burde være i stand til å tjene 5 talenter til, det kunne jo vært at han bare tjente 4 eller 3 eller 2. Det vet du ikke. Men akkurat her i denne historien så får vi holde oss til det som står i Bibelen. Så talent her er en vektenhet. Hvis du leser i Åpenbaringen kapittel 16, så leser du om disse haglene som kommer over jorden. Og disse haglene, de veide en talent. Det er ikke ett talent, det er en talent. Og hvis det, denne talenten da inneholdt gull, så ville det være veldig verdifullt. Sølv, så ville det vært litt mindre verdifullt, men det er fremdeles ganske verdifullt. Og hvis det var kopper, så ville det vært mindre verdifullt enn sølv igjen. Nå, ordet for penger som blir brukt i vers nummer 18, det blir som oftest brukt om sølvmynter. Så derfor er det trolig at det her gjelder sølvmynter. Så mannen som skal dra vekk, han deler opp det han eier, og så gir han en pose med sølvmynter til hver av disse tjenerne hans. Og så drar han langt vekk. Og det er viktig med dette her, når en ser på at han ga ut disse talentene. Ingen av oss er gitt samme beløp. Vi har forskjellige emner, vi har forskjellige talenter, vi har forskjellig utdannelse, vi har forskjellig helsetilstand, noe som kan alvorlig begrense hvor mye vi kan gjøre i livene våre. Og vi er alle forskjellige. Og noen er flink til noe, og andre er flink til noe annet. Noe som er veldig interessant er å finne ut hva din nådegave er. For hvis du finner ut hva din nådegave er, så vet du mer hvordan du kan tjene Gud. Kanskje jeg skulle tatt den og laget noe på det. Men, og så tenker jeg på videoer. Men her så er jo da mulighet for tjenerne å vise hvor glad de er i mesteren sin, altså i sjefen sin. Og akkurat som når vi får talenter fra Gud, så får vi en mulighet til å vise hvor glad vi er i Gud med hvordan vi forvalter disse pengene hans. Så hva er dine evner, hva er dine talenter? La meg spørre, går du til en menighet som forkynner sannheten, som står sterkt på Guds ord? Da vil jeg si at du kanskje har mer sølvmynter i posen din. I livene våre så får vi vanligvis en gradvis åpenbaring av Guds ord. Så når det gjelder åpenbaring av Guds ord, så blir det gjerne sånn at vi får mer og mer sølv i posene våre, ettersom jo mer vi finner ut og forstår av Guds ord. Nå er det sånn at vi i Norge, vi har det ganske trygt og fredelig. Og det er bra å være kristen i Norge. Vi blir ikke forfulgt. Men det er faktisk 365 millioner kristne som blir forfulgt i dag. Og det verste stedet er Nord-Korea akkurat nå. Så hvis du sammenligner Norge med Nord-Korea, så kan du si at de som er i Nord-Korea, de har ikke like mye sølvmynter i posen sin, for de bor på et sted hvor hvis de sier for mye, så kan de bli tatt og arrestert, kanskje til og med drept. Dette her er da informasjon som kommer fra åpne dører. Og i Somalia, konvertitter, altså det vil si de som har hatt en annen tro, så for eksempel hinduisme eller islam, så har de gått over til kristendom.
de er veldig utsatte. Så på mange måter så er posene våre her i Norge fulle. Men så er det selvsagt da personlige, individuelle forskjeller. Men vi blir gitt et ansvar, det er det jeg har snakket om nå hele tiden nå, i så fall i et kvarter. Vi har blitt gitt et ansvar av Gud. Så vi må forvalte de talentene som Gud har gitt til oss. Så da kommer vi da til punkt 2, som er reaksjon. Og det håper jeg det ikke går fullt like lang tid. Hvordan skal vi respondere til det Gud har gitt oss? Vers nummer 16. Han som hadde fått de 5 talentene gikk da og drev handel med dem og tjente 5 talenter til. Så det står at han gikk straks bort. Dette her er frukten av en innvendig frelse. Noen har bare en utvendig frelse, men dette er en innvendig frelse. Med en gang de får vite hva de skal gjøre, så går de og gjør det. Det er en sann tjener, fordi at han handlet straks. Og dette betyr jo å arbeide, men bokstavlig talt her i denne lignelsen, så er det å handle eller å drive handel. Kanskje han kjøpte seg en gård, eller kanskje han kjøpte seg en jordlapp. Kanskje han investerte i andre gårder, eller noe sånt. Vi vet ikke helt hva han gjorde, det sier ikke Bibelen. Men vi vet at han oppnådde profitt. Og vi vet at han fordoblet de pengene han hadde fått av Herren sin. Vers 17. På samme måte tjente også han som hadde fått 2 til. Så her er det mindre talenter. Gjerne mindre muligheter, det er kanskje mindre innsyn i Guds ord, hva vet vi, men det er altså kan være personlige hindringer som gjør at han ikke har alle, at han har like mange talenter som han med 5, men han gjorde det han kunne, han gjorde sikkert omtrent det samme som i vers 16, bare på en mindre skala, vil jeg tro. Jeg tror det at Gud kjenner oss ganske bra. Han vet hva vi er i stand til å gjøre. Hvis han sier at vi er i stand til å ha 5 talenter, så er jo det hans beregning, kan du si. Men hvis vi får mindre resultat, altså mindre enn 5, at vi ikke fordobler denne profitten da for sjefen vår, så er jo ikke det, det bare viser det at vi ikke har gjort absolutt alt vi kan. Jeg tviler på at det ville gå motsatt vei, at en som hadde 2 plutselig tjente 4, for jeg tror ikke det at Gud kjenner de feil på den måten. Men det er noe bare tanker som jeg har. Men la oss se da vers 18. Men han som hadde fått den ene gikk bort og gravde i jorden og gjemte sin herres penger. Altså han kjøpte ingenting. Han investerte ingenting. Han bare begravet skatten sin i jorden. Og hvis det er sånn, vi var jo i Matteus 13 for ikke så lenge siden. Hvis vi leser vers 44 der, så står det: himmelens rike er også likt en skatt som var gjemt i en åker, som en mann fant og dekket til igjen. Og i glede over den går han bort og selger alt han eier og kjøper åkeren. Kanskje du husker denne der. Så her har vi da en historie om en som kjøpte en skatt som var begravd i jorden, akkurat sånn som han, tjeneren her, begravde skatten sin i jorden. Og dette her var faktisk en vanlig måte på denne tiden å gjemme verdier på.
De fant et sted hvor de gravde det ned, og av og til så var det nesten så du trengte et skattekart. Du måtte finne et tre eller en stein, og så måtte du, ok, 5 skritt den veien, og 15 skritt den veien, og så fant du der du hadde gravet ned disse tingene. Men i Bibelen så finner vi jo historien om Akan, som stjal pengene og tok de med seg til Israel, og når han kom til Israel, så begravde han de i et hull i teltet, så det var sikkert da et hull i bakken som han dekket over da, og gjemte pengene nedi der. Det var faktisk noe som ikke var helt uvanlig. Det er jo også historier her fra Norge om folk som har gravd ned penger. For eksempel er det snakk om at Gjest Bårdsen skal ha gravd ned en skatt et eller annet sted i fjellet her like utenfor Bergen. Så masse sånne ting at folk gravde ned skatter mye før i tiden. Det er ikke så uvanlig faktisk. Men dette betyr ikke at alle de som bare har én talent, de som har én talent, det betyr ikke det at alle de er upålitelige tjenere. Men det betyr at alle er ansvarlige for det som er gitt oss, om det nå er 5 talenter, om det er 2 talenter, eller om det er 1 talent. Så er vi ansvarlige for det. Men vi skal se mer på det når vi kommer inn på del 3, altså punkt 3, som heter da regnskapet. Da kommer vi inn på i vers 19, når det står at etter en lang tid kom disse tjenernes herre og gjorde opp regnskap med dem. Og nå er videoen allerede blitt lengre enn jeg hadde tenkt, så der slutter jeg der, og så fortsetter vi med vers nummer 19 om 2 uker når jeg lager neste video. Gud være med deg.